Altså, den sofaen her. Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så er det på tide med en ny Q&A, og det har kommet inn mye juicy, egentlig. Så vi kan bare starte. Hva er det mest drøye du gjorde som tenåring? Jeg vil ikke si at jeg gjorde så veldig mye drøyt, men jeg gjorde ting uten å tenke meg om. Jeg husker en episode veldig godt, og det var at jeg og en venninne av meg, vi hadde hørt om at folk hadde sniffa ting, og vi syntes at det var veldig spennende. Det er jo livsfarlig. Så det endte opp med at jeg og venninna mi dro på Statoil, kjøpte oss hockeypulver, og så sniffa vi hockeypulver. Jeg husker at det svei så ekstremt. En annen ting som vi gjorde var at vi var på skysstasjonen på Gol, hvor bussene, det er der liksom bussene kommer og sånn. Og så var det en venninne av meg som satt fyr på den ene søppelbøtta der, og den bare sto i flammer. Det var sent på kvelden, så det var bare vi var sånn fire jenter eller noe. Vi freaka ut, vi fikk ikke til å stoppe den brannen. Herregud. Det er jo kameraer, ikke sant? Så plutselig så kommer det en sånn svær vaktmester og bare løper og bare hei, hei. Og så husker jeg at han spurte hva vi het, og så sa vi helt andre navn. Og så løp vi. Jeg husker ikke om vi klarte å slukke den, eller om han måtte stå igjen og slukke den. En annen drøy ting vi gjorde var å stjele. Jeg var jo veldig pingle, men jeg hadde noen tøffe venner som var litt sånn, de kunne stjele litt da. Så jeg ble jo med på det her, og vi stjal sminke fra matbutikker, og vi stjal mobiltelefoner, og altså her. På matbutikken så var det hun ene venninna mi, hun ble faktisk tatt, så jeg husker at de fjerna den der sminkehylla som sto litt lenger inn i butikken, nærme kassene. Så etter det så ble det jo ikke noe mer stjeling da. Og det var bare én mobiltelefon jeg stjal. Og det fikk jeg så dårlig samvittighet for. Hvor gammel var du når du hadde sex for første gang? Da var jeg 15, nesten 16 år. Og da hadde jeg vært i et forhold med min første kjæreste i ett år, så jeg var veldig klar. Ikke noe one night stand på filla liksom, som er veldig populært nå. Hvordan var det for deg når du ble kjent? Var det mange som forsvant ifra livet ditt? Var det mange som kom inn i livet ditt? Noen du aldri kommer til å glemme? Love you. Love you too. Altså, jeg vil ikke si at noen forsvant. Greia var jo at jeg begynte jo med YouTube da jeg bodde på Gjerlo, og da var jeg jo sammen med en kjæreste der, så jeg kjente jo han, altså hadde jeg et par veninner, og de hadde litt av den samme interessen, bare at jeg stoppet aldri å ikke like det, så jeg bare fortsatte. Og et år senere så flyttet jeg jo, så mine gamle venner som jeg liksom hadde fra Gol og sånn, de var på en måte aldri med på det. Den største forandringen som jeg har kjent på når det kommer til venner, er når jeg har vært på Gol, og så har jeg vært med en god venninne, og så har jeg vært med hun venninnen, og vært med flere venner, så er de, jeg føler de på en måte ser på meg litt annerledes. At de tror at jeg er høy på meg selv, eller at de tror, og det her var liksom aldri gode, gode venner, men det var venner som jeg hang ofte med. Og at jeg føler på en måte at de ser på meg litt annerledes, som om jeg er, ja, høy på meg selv, eller at jeg tror jeg er bedre, eller, men det er liksom, jeg er så jordnær som går an å få det, og jeg er ydmyk, og jeg hater å snakke om hva jeg tjener. Det pleier jeg aldri å gjøre. Jeg snakker aldri om hva jeg driver med, sånn, hvis ikke noen spør og er nysgjerrig, så svarer jeg til en viss grad. Men jeg føler meg jo litt bry, og jeg føler på en måte sånn, hvis jeg skal, kan jeg ta en boomerang av at vi spiller dette her, eller synes de det er ekkelt, eller, altså, ja, så jeg føler meg litt grann fryst ut. Det er liksom ikke folk som jeg henger med til vanligvis, sånn at det går ikke utover meg på den måten, men jeg synes det er litt ubehagelig. Så det er vel egentlig den største forskjellen sånn når det kommer til venner. Men jeg har jo fått veldig mange venner da, og det er jo basically venner som driver med det samme, så da er det på en måte ingen som dømmer noen, eller man har forståelse for yrke og litt sånne ting. Er du og Isabel Eriksen fortsatt venner? Ja, vi har fortsatt venner, vi har fortsatt gode venner, vi bare henger ikke like ofte nå som det vi gjorde, men vi har snakket om at vi må bli flinkere til det. Jeg har jo fått meg kjæreste, og det jeg og Hanna er den kjærestefellen hvor vi sover sammen nesten hver dag, og at vi er sammen oppå hverandre hele tiden. Og både jeg og Isabel er dårlige på å ta initiativ til henge. Isabel er flinkere enn meg, men vi begge er ikke så veldig flinke. Så det har bare blitt sånn. Men vi er fortsatt venner, og vi snakker ofte sammen. Hva skal du i sommer? Jeg skal til Karmøy en tur.
fordi Ole Johannes og en venninne han skal feire bursdag, så jeg og kjæresten min, vi skal dit, og så skal kjæresten min få hilse på mamma for første gang. Og så skal vi til litt av hans familier, og så skal vi prøve å være litt i Oslo også, sånn at vi på en måte kan ta litt ferie her hjemme. Fordi ferie for meg, det veldig sånn der, det ikke noen reise overalt. Ferie for meg, det at jeg kan sove til klokka 4 og ikke ha dårlig samvittighet for det, rett og slett. Og så prøver vi å få tak i en husbåt da, som vi kan være på i noen dager. Det hadde vært litt koselig. Vi blir jo ikke fullvaksinerte før i september begge to, så vi får ikke reise noe sted. Eller vi kan, men vi gjør jo ikke det. Så ja. Hva syns du om Levio, Kim Daniel og Manilandy drama? For de som ikke har fått med seg, så er det noen tiktokere. Jeg har egentlig ikke lyst til å nevne de på kanalen, fordi eller Levi liker jeg. Vi har hatt våre diskusjoner, både jeg og han, og jeg og de to andre. Jeg har uttrykt tidligere hva jeg har syns om de på TikTok, eller om det var på Instagram. Jeg har full respekt for mennesker som er kristne. Absolutt. Det jeg ikke har respekt for er måten ting blir spredd på. I hvert fall på en app hvor det er 100 000-vis av barn under 15 år som tror at de er syke fordi de er skeive. Og det er noe jeg kommenterer på videoene deres, og veldig mange andre gjør også det. Men de er ignorante, dessverre. Ikke Levi, men de to andre er ganske ignorante, og måten de diskuterer på er tafatt. Når de tar Gud i forsvar, når de sier sånn, nei, men det er fordi Gud, det er sånn, hvorfor hater du han? Nei, fordi Gud. Men jeg har ingenting til overs for mennesker som bruker kristendommen på den måten. Jeg synes det blir ufattelig feil, og det er veldig farlig holdning de har. Hold det for dere selv. Når det kommer barn på 12 år og spør om homoterapi, fordi de har sett på Manilandy, da får jeg lyst til å ta fram telefonen og kaste den i elva, for å si det sånn. Den makten de har er uforskammelig, og den er farlig. Favoritt pornosjanger? Jeg ser ikke på porno lenger, men da jeg gjorde det, så var det trekant. Jeg synes det var hot å se enten to jenter og en gutt, eller to gutter og en jente. Hvilken linje tok du på videregående? På videregående så tok jeg først restaurant og matfag, fordi det var det eneste linja jeg kom inn på. Andre året så gikk jeg design og håndverk, fordi jeg kunne ta et kryssløp over til barne- og ungdomsarbeider. Så det er de tre årene jeg gikk. Hvor gammel er kjæresten din, og hva liker du best med han? Han er 28, han er 93-modell, akkurat sånn som meg. Og det jeg liker best med han er at han er følsom. Jeg liker veldig mye. Det er vanskelig å rangere fra topp til bunn, men han er veldig omsorgsfull og følsom. Har du noen gang ligget med en jente Pride Month? Bare derfor jeg spurte. Pride Month var jo i juni, men Pride Month burde jo være hver eneste måned. Ja, jeg har ligget med en jente, eller jeg vet ikke om jeg vil si om jeg har ligget. Jo, vi har jo det. Jeg har snakket om det på kanalen før, at min aller første seksuelle opplevelse, det var med en jente, men det var ikke at vi gikk inn for å ha sex. Vi var nysgjerrig på hverandre, og vi lekte med hverandres fiffier i badekaret. Jeg vil vel si at det var en seksuell erfaring, og det var med en jente. Etter det så har jeg ikke hatt noen seksuelle erfaringer, men jeg har hatt et lite crush på en jente da. Men noe mer enn det har jeg ikke. Hvorfor ble du så opptatt av sex og sånne ting? Det er ikke det at jeg er opptatt av sex. Det som jeg er opptatt av er å uskadeliggjøre sex. Det er fremdeles tabu, og folk synes fremdeles at det er skummelt å snakke om, og flaut å snakke om, og sånn. Men jeg synes ikke det er flaut, og derfor så bruker jeg den stemmen jeg har, og den lærdommen jeg har, og den erfaringen jeg har, til å ufarliggjøre sex. Jeg har ikke noen hemninger i språket mitt, og derfor så ser det ut som at jeg liker sex. Jeg liker jo sex, det er jo ikke noe, det er ikke noe veien med å like sex. Noen gjør det, noen gjør ikke det, og jeg bare er den jeg er, og bruker den jeg er til å formidle ting som folk synes kan være litt skummelt og litt ekkelt. Har du noen gang vurdert å ta noen form for operasjoner for utseende? Ja, det har jeg, og jeg er veldig glad for at jeg ikke valgte å gjøre det. Jeg kan si den ene tingen, det var puppene, at jeg ville ha silikon. Men det er liksom 5 år siden, og var ikke noe, ja, det var en liten fase jeg hadde, når det var Paradise Hotel og store silikonpupper. Jeg er glad for at det har blitt inn med små pupper. Ikke det at jeg er en person som følger trender, eller bryr meg om hva andre syns, men for andres del så synes jeg det er fint. Fordi da tør folk å være seg selv, og har ikke det presset på at de må under den kniven for å få store pupper. Det har alltid vært like fint med små pupper som store pupper, som skjeve pupper, som en stor pupp og en liten pupp. Men det har blitt mer normalisert skjønnhet.
at vi fine på hver vår måte, og det synes jeg veldig fint. Hvilken prevensjon bruker du? Jeg går på p-piller og har alltid gjort det, men jeg har vurdert å enten gå over til p-ring eller p-stav eller kobberspiral, jeg vet ikke. Jeg har litt lyst til å bytte, fordi jeg litt dårlig på å huske å ta p-pillen min. Tror du på ånder og sånn, altså det paranormale? Ja, litt grann til en viss grad, og det fordi at jeg har opplevd litt av det. Første gangen jeg opplevde noe sånt var da jeg bodde hos min første fosterfamilie. Jeg var 14 år gammel og fikk beskjed om at hvis jeg skulle besøke kjæresten min i Oslo, så var jeg nødt til å rydde rommet. Og det gjorde jeg. Jeg husker at jeg la meg på kvelden, det var på vinteren, så det var helt mørkt inne på rommet. Men jeg var veldig sikker på at jeg så og følte noe ved døra mi, ved soveromsdøra. Jeg prøvde ikke å tenke så mye på det, sovna. Dagen etterpå, så langs døra, så lå det. Det så ut som aske fra en røyk, eller fra et bål, eller noe litt sånn svart aske langs døra, eller dørstammen liksom. Og da fikk jeg øynene opp for at, oi, kanskje det noe som skjer. Den andre tingen som jeg opplevde da jeg var yngre, var at jeg var på besøk hos en venninne, og så hadde hun rom i kjellerstua, og så skulle jeg inn på et rom for å hente is, fordi de hadde en sånn isboks inne på det rommet. Henter isen, kommer tilbake igjen til venninna mi, og sier sånn, åh, fy faen, jeg fikk en skikkelig ekkel følelse der inne, som om jeg ikke var velkommen. Og så sier hun sånn, oi, det sa, og så var det en annen venninne for noen dager siden også når hun var der. Og hun er veldig sånn, veldig overtroisk da. Og vi hadde ikke snakket sammen, så jeg bare, oi, to forskjellige jenter har sagt det på 3 dagers mellomrom. Det var litt sånn ekkelt. Og så har jeg fått høre at det går en mann i gangene her, og spesielt inne på det innerste rommet. Og der bor jeg, så jeg har et lite håp om at det farfar som går her. Men jeg håper at han kommer over på den andre siden. Farfar, på tide å forlate. Hva vanskeligst med å ha ADHD? Oi, det vanskeligste. Det vanskeligste må nok være å styre humøret mitt. Det mest irriterende må være når jeg mister ting hele tiden, og ikke har styr på hvor jeg har ting. Hvor lenge har du og kjæresten vært sammen? Vi ble kjærester i januar. Vi har jo kjent hverandre mye lenger. Påvirker aknearrene dine deg i noen situasjoner? Mye mindre nå enn før. Ja, sånn spesielt hvis jeg sminker meg og sånn, så kommer de veldig tydelig fram. Jeg vet ikke hvorfor det er sånn, men da synes jeg at det kan være litt ubehagelig sånn, i hvert fall hvis sminken begynner å renne litt og sånn. Men jeg syntes jo det var ganske vanskelig i den datingperioden rett før jeg fikk meg kjæreste, fordi jeg følte at på bildene mine så synes det meg ikke nesten. Og det er ikke fordi at jeg fjerner de med noe sånn filter eller et eller annet. Dere ser jo nå, de synes jo ikke så veldig mye, men i virkeligheten så synes det jo mer. Og da var jeg veldig redd for at de skulle se på meg som stygg eller ekkel. Og jeg følte at jeg liksom måtte skjule meg litt sånn og sitte litt sånn og sånne ting. Det er liksom den jeg er da, og har alltid slitt masse med kviser og sånn. Jeg tenker sånn, det finnes jo ikke noen måte å skjule det på. Men det har definitivt vært en ting som har gjort meg veldig usikker. Og da jeg var yngre, så sminket jeg meg jo før jeg la meg. Da jeg var 16 år, fordi jeg følte meg så stygg. Og det gjorde definitivt ikke situasjonen noe bedre. Men huden min har jo blitt mye bedre, men jeg har lyst til å dra til en hudlege. For å på en måte fjerne litt, prøve å fjerne litt arr. Men det var spørsmålene jeg hadde for denne gangen. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om du har noen forslag til videoer du har lyst til å se på kanalen, så skal jeg prøve å få det til. Jeg er veldig glad i dere. Håper dere har det bra. Ta vare på dere selv og ta vare på alle rundt dere. Snakkes vi neste video. Ha det!